jeg må fortelle at en gang Sid Jansson, min venn Sid Jansson, han var i Oslo og besøkte teaterkaféen i Oslo. Og så sitter han plutselig der og sier at faen, jeg vil se den broen. Så kommer han inn i en taxi utenfor med en pakistansk sjåfør og sier, jeg vil se den broen som Lillebjørn sjunger om. Så han stakker sjåføren mot ringesentralen, og de fant fram. Han kom tilbake til teaterkaféen, og Sid Jansson sa på sitt dalmål, jeg har sett broen. Mens mennesket søker sin fremtid.